Hei, hva gjør dere to for noe? Spiller dere tingeling? Hvordan gjør man det? Hvis man har fått seg gjort systemet, man trenger... Hvis pappa har ikke det, da får du stjele bifettet, da hvis jeg har krokodille, da får du stjele deg tilbake. Oi, det hørtes litt spennende ut. Og så de har de fått, og så vet du så kommer bittekort. Og vi peter på noe vind i dag, da kan man bare snurre. Ja, og så snurrer man. Oi, og så stopper tingeling en plass. Ja. Og så må man finne ut hvilken blå klokke hun er under. Ja. Ja, det er litt gøy. Synes du det er vanskelig? Ja, litt vanskelig.